Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstørrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt. Etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Og noen er nødt til å stoppe dem.
mange soldater. Hvorfor skjer det hele tiden? Verdammte karre! Ødelagt mann!
Det blir vanskeligere enn jeg trodde. Thank you.
Nicht weit sein! Sucht alles ab! Sie verstecken sich wie Feiglinge und das sind sie ja! Thank you.
Straße. Wenn Sie die Straße mit Gegner ziehen. Jawohl, Herr Richter. Zwei Schläger, bitte. Das war der Witz. Geh mal was Neues ein. Verdammt nochmal! Verdammt! Steig direkt hier! Er i feil etasje. Verdammt, sånn de der! Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig? Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det.